i 91 med Sovjetunionens oppløsning, ikke sant? Og da kom også grenseavtalens formalisering. Så det er veldig, altså vår moderne, eller EUs moderne identitet er jo ikke vekke de døde til livet igjen. Det er en helt grunnleggende del av den moderne vestlige, er jo at de holder de døde på avstand. Så ikke de kommer som spøkelser på høylys dag og ramler inn på kafébordene som er blodige og som sånne zombier, ikke sant? Og det er jo det som nå skjer. Og det var jo det jeg så. Altså denne aktive fortrengningen. Du ser stille fosforregnet i Bakhmut på mobilen din, men du sitter med feriemodus i Budapest. Så. Ja, det er underlig. Altså, for du var jo i Ukraina, vi kan jo avslutte litt med det da. Du var i Lviv, skriver litt om det i boken her, Frihetens grense. Når var det, og hvordan var det å være der? Altså, jeg kom etter hvert, jeg hadde en ganske sånn åpen agenda for hele reisen, prosjektet, men jeg fant ut at jeg måtte ta en tur innenfor Ukraina. Altså, jeg begynner jo boken når jeg beskriver disse sorgløse unge guttene og jentene som er på vei til verneplikten sin i Høybuktmoen i Finnmark, når jeg er på Gardermoen. Men de grimme, slitne mennene i uniform jeg møter på jernbanestasjonen i Lviv, de lyser av død, altså. Det er akkurat som dødens gulgrønne fosforglans ut av ansiktene. Altså, det er en uhygge. Og så står jeg jo dagen etterpå på denne berømte kirsebærvin, det er jo en sånn lokal spesialitet da, kirsebærvin fra Lviv, Lemberg-Lviv. Og med den uniformkledde mannen, unge, hipster-aktige studenten, som tar med seg en liten eldre kar, som er, han kaller for helten fra Bakhmut, og som viser seg, han kan ikke engelsk, så han viser seg på mobilen da, Wagner, ser han Wagner, så peker han på masse bilder av døde soldater og masse greier. Og så ule luftvernsirenene når vi står der. Og da, i første omgang så får jo denne, det er en sånn klassisk sånn Ernst Jünger på hotelltak i Paris i 1944, og så er de amerikanske bombeflyene med burgunder og jordbær, og skriver, det er en sånn berømt klisjé, og som er blitt tolket, ja, ja. Så jeg får denne Ernst Jünger på taket i Paris med burgunder og jordbær, med kirsebærvin i Lviv og luftvern med en gang. Sånn, så jeg er liksom sånn plutselig havner jeg litt sånn Hemingway-modus. Jeg er liksom sånn, litt sånn tøffing som er i nærheten av der det skjer. Ikke sant? Men den tar jo ganske fort slutt. Og når han, sjåføren, så kjører meg til grensen av Slovakia, viser meg bildene av familien og sånn, og så viser han plutselig bildene av kameratene sine, så sier han bare, de er alle sammen døde. Og der skjønner du at dette her handler om at vanlige mennesker blir drevet i filler av granater og kuler og alt som er. Så jeg kommer ut av den burgunder, jordbær, til han, så jeg har vært i kontakt, kan du si, med krigen, på et mitt veldig sånn amatøraktig og beskjedende nivå, da. Jeg vil ikke påkalle meg en sånn krigsreporterstatus. Altså. Men var det vanskelig å komme seg inn, eller? Nei, ikke i det hele tatt, fra Polen til, det var rett og slett bare å ta toget. Yes. Så jeg tok nattoget, senere så fant jeg ut at jeg kjørte gjennom det gamle generalguvernementet til Hans Frank. Det er alle utrydningsleirene ligger ved siden av. Altså, det ga en nattogsreis, en sånn ekstra dimensjon. Ja, fordi at det gamle, altså Polen ble jo, for de som ikke er klar over det, Polen ble liksom flyttet vestover etter 2. verdenskrig. Slik at det Polen som ble okkupert av Sovjetunionen og Tyskland i 1939-40, det lå mye lenger øst, og en mye større del av det som i dag er Ukraina. Så den reisen fra Warszawa til Lviv, det var egentlig, det er jo det, nesten det klassiske gamle Polene.
Ja, så det dekket også Hviterussland og Litauen og helt pakka da? Ja, stor del av Litauen og Hviterussland og Ukraina, ja. Faktisk. For grensen i dette området her har jo vært flyttet att og frem og att og frem og att og frem hele tiden, ikke sant? Mm. Du, nå har vi snakket i 3 timer. Har vi det? Ja.